Det var to vesentlige forhold som jeg ikke fikk anledning til å gå inn på i mitt hovedinnlegg, og det er også det som er mye knyttet til debatten rundt det forslaget som nå er. Det første er diskusjonen rundt kriterier for å bli overført til den nye enheten med særlig høyt sikkerhetsnivå. Da vil jeg be om at en ser på også de strenge kriteriene som er lagt i arbeidet i proposisjonen, som også statsråden var inne på i sitt innlegg. Og dette er jo da pasienter der det vil være et særlig høy risiko knyttet til rømming, gisseltaking, alvorlig voldelig atferd eller angrep mot pasienten selv, medpasient eller personell. Og som en skriver i proposisjonen at det vil være sjelden at pasienten i seg selv kan være årsaken til å foreligge en så høy risiko som en her beskriver. Det vil si at en i all hovedsak i de fleste tilfeller også må ha et nettverk utenfor som kan bidra til dette. Men i de tilfellene det knyttes til pasientens egen situasjon, så må det være konkrete planer, og i forhold til at en også for eksempel har vist tidligere at en har evnen til å gjennomføre denne type handlinger. Det gjør jo at i realiteten så vil kriteriene for overføring være tilsvarende det som er knyttet til straffeloven, at den er dømt til psykisk helse. Men det utelukker ikke andre pasienter, og som representanten Breen var inne på, da spesielt knyttet til pasienter som blir overført til psykisk behandling etter at de er straffedømt, men ikke dømt til psykisk behandling. Det er også verdt å trekke frem diskusjonen knyttet til, som ikke kommer så mye frem nå i dag, men som har vært en vesentlig del av diskusjonen tidligere, nemlig om det skulle vært en egen domstolsbehandling knyttet til overføring til den særlige enheten med sikkerhetsnivå. Det var fra Høyres side det vesentligste diskusjonspunktet knyttet til dette forslaget. Men vi mener knyttet til at frihetsberøvelsen vil være gjenstand for domstolsprøving etter tvistelovens kapittel 36 eller straffelovens 39b vil være i de fleste tilfellene et spørsmål allerede knyttet til de regionale sikkerhetsavdelingene. Vi mener derfor at muligheten til å prøve vedtak om forbi kontrollkommisjonen vil være tilstrekkelig for overføringen til dette høyere sikkerhetsnivå. Så det er grunn til å si at en del av de beskrivelsene som representanten Grande kommer med av dette forslaget kan være med på å skape frykt knyttet til hva dette i realiteten innebærer, fordi beskrivelsene blir veldig generelle i forhold til det som faktisk konkret foreslås.